Hei! Ingen andre i Pretenders har muligheten til å komme seg ut på fria. Så nå er det bare jeg som skal ut bare og kjøre i helga. Vi sitter og venter på Karl. For han holder på å lasse opp bilen nå. Han er på skrudd. Til nå. Hva er klokka? Klokka er 03:48. 10 på 4. På natta. Så vi skal begynne å kjøre utover nå. Noe mer jeg skal si? En kims og en kos. Med sånn. Ny klatsj. Eller? Mye. Det er to runder på gymkanen, men skulle akkurat til å begynne i gang, så bare prøvde å slappe klutsjen og bilen ville så vidt fremover. Så det ble ikke noe runde to. Men vi får nå vente og se og håpe på det beste på runde én. Det gikk noe høvelig greit. Hyggelig å skrive. Ja. Så vi kan bare vente og se. Men det blir skifting til klutsj i kveld nå. Og et par bils. Ja. Hører med deg. Ja. Thank you.
Vi har vært på kjørt, det har vært Breisland. Gymkanen gikk ikke bra. Breislanden, den gikk bra. For det var det en annen plass. Her vet du. Sånn. Gratulerer. Takk. Vi ses igjen. Den var bra, og så uten kløtsj. Og uten, ja. Utløslaget mitt gikk til helvete, så jeg hadde ikke noe clutchball trykking, så jeg måtte bare tvinge med gir. Veldig bra. Ja. Er du fornøyd? Ja, ja, jeg er jævlig fornøyd. Altså. Hæ? Kalles nummer 1? Nei. 88 poeng. Seriøst? Hæ? Ok, det er sykt. Vi skiftet jo clutch i går. Med en vanlig lammel som vi måtte kaffe med. Fordi at den var for stor. Det var en 240-plate, og måtte kaffe den etter 228. Her var det en av ytterringene som vi kaffet av på klørtene. Det fungerte jævlig greit en stund, men så ble det at klørtspedalen ikke, jeg tok inn klørtspedalen, men fikk ikke byttet med gir. Så da ble det det. Nei, skal få til noe. Det er sikkert en artig fest i kveld. Så vi får se om vi får til å kjøre litt i morgen. Så er det greit.